Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens vitnesbyrd, og i dag skal vi bli bedre kjent med han Vidar Hovden fra Sykkylven. Mm. Og da første spørsmålet jeg bruker å spørre er, hvordan ble du kristen? Ja, jeg har ikke noe data liksom på det. Jeg har på en måte alltid vært det. Jeg har vokst opp i en kristen hjem. Men det var jo et tidspunkt der jeg på en måte tok en egen avgjørelse da. Altså, jeg gikk i kirka og var snill gutt. Men så var det en dag at pastoren min, der jeg vokste opp i Stavanger, og han kom på besøk og spurte om ikke jeg hadde tenkt å ta en offisiell avgjørelse med å ta dåp da. Og i vår menighet så var det voksendåp eller troendes dåp som gjaldt, og det fikk meg i gang. Så da tok jeg den avgjørelsen der. Hvor var det du kom fra før du kom hit til Sykkylven? Hvor bor du da? Jeg kom fra Bergen. Ok. Vi bodde i Bergen i 5 år. Og så er jeg gift med en sykkylvenger, og hun vil gjerne hjem. Ja. Og dermed havner jeg her. Ok. Hvilken jobb har du? Ja, jeg lever av å forkynne Guds ord. Jeg er ansatt som pastor i Adventistsamfunnet og har ansvar for egentlig hele fylket som sånn tilsynspastor, men jeg har først og fremst menigheten i Ålesund og i Molde. Ellers er det bare sånne små grupper rundt. Ok. Hva er Adventistkirken? Hvordan vil du definere? Ja, det er jo en protestantisk kristen kirke som kanskje skiller lag med en del andre kristne på spørsmålet om hviledagen, for eksempel. For oss er sabbaten fortsatt en hellig dag som Gud gjerne inviterer oss inn i, og som vi ønsker å betone som et tegn på at vi vil ha fram skaperen og gjenskaperen. Ok. Ellers så deler vi vel, det er ikke så mye unikt med oss sånn sett. Det er kanskje kombinasjonen av tingene. Voksendåp er jo ikke noe spesielt unikt. Men vi er ikke av den lutherske delen av reformasjonen. Vi kommer fra den anabaptistiske. Ok. Det er den litt mer radikale versjonen av protestantismen. Så anabaptistene mente at Luther hadde egentlig ikke fullført jobben sin. Og, ok. Så det er av den greina vi kommer da. Hvem kan bli medlemmer av denne menigheten her da? Alle som vil. Og som føler at de vil stå sammen med oss som om det som mest står for som menighet. Ja, neste spørsmål er, hva betyr Bibelen for deg? Ja, nå har jo jeg valgt et yrke som gjør at jeg bruker jo livet mitt på dette. Så jeg vil si, Bibelen er enormt viktig for meg. Jeg kan ikke tenke meg et liv uten Bibelen. Det er liksom, hvis jeg skulle strande på en øy, så og hadde bare liksom 3-4 ting å ha med meg, så tror jeg en av tingene var en bibel, altså. Det er veldig, veldig sentralt for meg. Jeg har et favoritt bibelvers. Ja, du spurte meg litt på forhånd om det, og jeg har mange vers som jeg er glad i, men jeg er veldig opptatt, altså i min tro, så er håpet om en gjenreist jord, som falt en gang, som Bibelen forteller, og som har kommet ut i det uføre man kan se på Dagsrevyen i dag, håp om en gjenreisning av menneskene og verden. Det er noe som er veldig sentralt i min tro og min forståelse av Bibelen, så da tenkte jeg kanskje jeg kunne lese 2. Peters brev, kapittel 3 og vers 13. Men etter hans løfte venter vi på en ny himmel og en ny jord,
hvor rettferdighet bor. Når jeg ser på TV Dagsrevyen om kvelden, så tenker jeg, vi mennesker har fulgt verden med utrolig mye elendighet og urettferdighet. Og når jeg ser alle menneskene som har det så vondt, så tenker jeg, jeg ser fram til det håpet. Der vi skal få oppleve det som står her, en ny himmel, en ny jord, der Gud reiser verden opp igjen til det den var meint å være. Det er på en måte tilbake til der Bibelen startet. Altså, Bibelen starter jo med et paradis, og det avslutter med et paradis. Og det håper jeg for meg selv, selvfølgelig, men spesielt for alle de som lider i verden i dag, at det kan være en virkelighet. Og det er en invitasjon alle har til å bli med i. Hva vil du si til de som vil vente med å ta imot frelse til de blir gammel, til de kommer på åndeskjem, eller? Ja, hva er det å vente på, sier jeg. For meg er det ikke bare håpet der fremme som er verdifullt. Jeg tror det å følge etter Jesus her og nå er det mest verdifulle og den beste måten å leve på her og nå i denne verden. Så jeg sier bare, hva er det å vente på? Men en annen ting er at ingen av oss kjenner jo morgendagen, så hvorfor vente? Ofte så møter jeg mennesker som sier at, ja, nei, det er ikke alt jeg forstår, og det er en del ting som jeg har vanskelig med å tro, og sånn. Jeg tenker, man behøver ikke forstå alt med en bil, for eksempel, før man kjører den. Og jeg tenker, å ta imot Jesus og leve sammen med Jesus, det er ikke alt man trenger å forstå før man lever det livet. Det går an å begynne. Bibelen oppfordrer oss jo til smak og se at Herren er god. Så det liker jeg å oppfordre folk til å gjøre. Ja, vi har takket for at du var frimodig og stilte opp. Og så vil jeg takke deg for at du tok deg tid til å høre på dette vitnesbyrdet. Og Gud velsigne dere alle sammen. Ja, det er mye.